I denne filmen skal vi se nærmere på hvilke regler som gjelder for elektriske installasjoner i EX-områder. Hva er så et EX-område? For det første er det eksplosjonsfarlige områder. Hvor finner vi de vanligste EX-områdene? EX-områder finner vi på alle steder der det kan forekomme brannfarlige væsker, gass og støv. En elektriker står foran et EX-anlegg. Her skal han utføre installasjonsarbeider. Hvilke forskrifter gjelder? Ut fra lov om tilsyn har vi forskrift om internkontroll, forskrift om elektriske lavspenningsanlegg, forskrift om sikkerhet ved arbeid i og drift av elektriske anlegg, forskrift om helse og sikkerhet i eksplosjonsfarlige atmosfærer, forskrift om håndtering av brannfarlig, reaksjonsfarlig og trykksatt stoff samt utstyr og anlegg som benyttes ved håndteringen. For arbeider i EX-områder gjelder normsamlingen NEK 420. Noe av det første som må gjøres er å be om eksplosjonsverndokument. Her er det viktig å påpeke hvor de forskjellige zonene er og hvilken temperaturklasse eller gassgruppe som er til stede. Zone 0 er områder hvor det i lange perioder eller uavbrutt forekommer en eksplosiv blanding av brennbar gass, damp eller svevende væskedråper og luft. Zone 1 er områder hvor det ved normal drift kan forekomme en eksplosiv blanding av brennbar gass, damp eller svevende væskedråper og luft. Zone 2 er områder hvor det unntaksvis forekommer en eksplosiv blanding av brennbar gass, damp eller svevende væskedråper og luft under normal drift.